steiregenskaper som passer på mellomdistanse, som gjør at det blir respektabelt på 1000, og trolig virkelig bra på 1500, når han får satt sammen puslespillbrikkene. Men vi har aldri sett han sprekke, Allan Dahl Johansson, for han har alltid kontroll på åpningen. Og han sto urolig, men han fikk jo av gårde likevel. 24-1 på Juskov. Hva kan Allan Dahl Johansson? Er det litt mer fart i bevegelsen enn vanlig da? Ja, vanskelig å gi for mye skryt, men det ser kanskje litt piggere ut. Her er det mulig å jogge et sekund raskere om man drar til litt. Ja da, men han har i hvert fall kontrollpitch i noe da. Hva skal vi se? 24-4. Det bra åpning av Dahl Johansson. Han er bare 3 tideler bak Juskov. Nå han ferdig med det han ikke liker, og nå han i gang med det han koser seg med. 2 armer på ryggen, sitte dypt, tunge velvinger på langsidene. Interessant utvikling. Han gjør jobben på de første 300. Han får også et slags svar fra Ichinoe i indre bana her. Ichinoe er skummel. Vi må ikke glemme han i det hele tatt. 26-9. Samme rundetid på Ichinoe. Og Allan Dahl Johansson får et flott løpsopplegg her. Vi taper til Juskov, men Juskov er sterk. Vi skal sikte oss inn mot en pallplass nå til å slå Minse og Kim på 1.47,8. Allan Dahl Johansson sa jeg vil heller prøve å sikre meg en pallplass enn å ta for stor sjans og gå for å slå Juskov, for der er mulighetene for små. Og Kim hadde 1.18,7 her, 27,6 på runden. Og 27,6 på runden også for Dahl Johansson. 1.18,95, da han et par tideler da, bak Minse og Kim. Men ikke glem Ichinoe, for han har krefter igjen, han kommer, og han har ordentlig inspirasjon nå, for han ser mulighetene bak Allan Dahl Johansson, som begynner å bli kjørt i ytre bane. Han kommer veldig fort på nordmann nå, Ichinoe, og han har fått flere meter i nordmann, men da må de ta både Kim og Pedersen. 1.47,85 er andreplassen. Jeg tror det blir for tungt for Allan på slutten. 1.48,09 inn på fjerdeplass for Allan. Og andreplass på Ichinoe, 1.47,38. Da er det Russland foran Korea. Og nei, foran Japan og foran Korea. Da fikk de has på de 5 norske gutta. Og det er altså Russland, Japan, Korea, nord, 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 nord. 4 nordmenn, men alle er utenfor pallen.